fikk du møtt dem? Ja. Hvordan var det? Det var koselig da. Ja. Som forventet, veldig hyggelig. Nils digger kongelige. Så det var bra. Ja. Kom du hit i dag bare for dette? Ja. Nils ble født i år for det her, så... Ja. Nei, i fjor. Født i fjor, ja. Og hva synes han da? Han synes det var kult, men nå er han ferdig. Nå gidder han ikke. Det ble jo 50 i dag. Fortell om den opplevelsen. Ja, det var gøy å møte William og Kate. Jeg bare stilte meg her for et kvarter siden, eller så plutselig så stoppet de. For hun hadde jo engelsk flagg, det hjalp tydeligvis da. Og så kunne jeg ikke dy meg, så måtte jeg si, jeg blir 50 i dag. Really? Så, og så sa han til Kate, hun blir 50 i dag. Hvordan var det? Nei, det var jo koselig. De er jo folk. Og så var det jo hyggelig at Håkon kom bort og hilste på meg og sa gratulerer med dagen. Det var hyggelig. Og at Sonja også sa gratulerer med dagen. Nei, det var jo veldig kult også. Jeg hadde ikke helt trodd det. Vi stod liksom og snakket litt om hvor nært vi kom til å komme, at liksom, kanskje jeg er heldig ikke så helsa, liksom. Og så stod han liksom og sa hei, og så sånn, ja, hvor kommer dere fra? Hva gjør dere her? Studerer dere? Hva gjør dere? Og bare sånn, lykke til med studiene. Så det var kult. Det var helt utrolig, egentlig. Jeg forventet ikke dette. Hvordan føler dere det nå? Litt sånn sjelven. Ja, helt sjelven. Helt til 100, egentlig. Ja. Men ikke helt komisk her nå, liksom. Er dere fan? Har dere ventet lenge? Ja, veldig. Altså, kongehuset er liksom på toppen av min liste og liksom ting i verden, tenker jeg. Fyller med på alt, liksom. Så det var skikkelig gøy å få hilsa. Det var litt sånn drøm kom jeg full, så var det. Kate kom bort til oss og spurte, nei, hun tok oss i hånda, som er helt sykt, fordi vi hadde tenkt på at vi hadde ønsket at det skulle skje. Og så spurte hun hvor vi gikk på skole, og når vi hadde eksamen, og... Ønsket oss lykke til med eksamen og utdanningen vår. Hvordan var det? Det var veldig fint. Det var helt sykt. Vi ble litt starstruck der vi stod.